Kapittel 19, det okkuperte Norge, også Norge under andre verdenskrig, 1940-1945. Norge ble selvstendig med 7. juni-vedtaket 1905, og da var det ganske naturlig, som et lite land langt utenfor de europeiske konfliktene og forholdet mellom stormaktene, at Norge var nøytrale. Så den utenrikspolitikken vi hadde fra 1940 av, den var en nøytralitetspolitikk. Så Norge knyttet seg ikke til stormaktsalliansene som ble bygd opp i Europa før første verdenskrig, og vi ble ikke trukket, i hvert fall direkte, inn i krigshandlingene i første verdenskrig. Men med utviklingen av andre verdenskrig, hvor Tyskland kom i krig både med Storbritannia og Frankrike, så må de tyske generalene begynne å planlegge krigen annerledes enn det de egentlig har tenkt. De tyske krigsmålene er å gå mot Sovjetunionen og okkupere den østlige delen av Europa. Det er der de skal ha ledningsrad. Men det at de da plutselig er i en situasjon hvor Storbritannia og Frankrike har erklært krig, gjør at de risikerer å komme i en tofrontskrig, og det hadde jo første verdenskrig lært om at det var innmari vanskelig å utkjempe. Og det er for å unngå en sånn situasjon at Norge trekkes inn. Så det er som en del av planleggingen av krigen mot Frankrike og Storbritannia som gjør at Norge trekkes inn i krigen. Så det er fire grunner. For det første, kontroll over Norge og norskekysten vil gi et veldig godt utgangspunkt for ubåtkrig, fordi vi har på Vestlandet mange og dype fjorder. Og det er mulig å bygge ubåtbaser med innseiling under havnivå og et uthulet fjell, ikke sant, med en ubåtbase inni. Og da ville det være omtrent umulig å ødelegge med bombefly. Samtidig så kan Norge da være utgangspunkt for langtrykkende bombefly som da kan angripe industri i Nord-England, for eksempel byer som Manchester, Leeds eller havnebyen Liverpool, som da også kom til å skje. Det andre grunnen til å innta Norge er at verdens største jerngruve, den ligger i Kiruna i Sverige, og den er fortsatt i drift. Den ville tyskerne da ha kontroll på, og først og fremst da kontroll over malmtransporten, som da gikk nedover langs norskekysten. Og grunnen til at den går der og ikke inn i den botniske viken, er at den botniske viken, den fryser igjen hver eneste vinter, hvis det er kaldt nok, som er nå for eksempel. Mens norskekysten, på grunn av den nordatlantiske strømmen, så holdes den isfri hele vinteren, dermed kan man seile det. Og det da å få forsynt tysk krigsindustri med jernmalm, det er å ha det råmaterialet som man bruker til å lage våpen. Så er det fisk. Det er alltid viktig da å kunne forsyne både den tyske hæren og den tyske befolkningen med mat og de andre tingene som de trenger, sånn at man får utkjempet krigen. Det hadde jo den russiske revolusjonen vært bevis på hva som skjer når man ikke klarer det. Så det å få kontroll over Nordsjøen og fisken i Nordsjøen, det var viktig. Fisk er mat. Og den siste grunnen var at Quisling hadde besøkt Hitler flere ganger, og overbevist Hitler om at hvis tyskerne kom til Norge, så ville de bli tatt imot som venner. Og det var noe Hitler hadde veldig lyst til å høre på, fordi han definerte jo nordmenn som übermensch, som den samme gruppen som tyske arier. Her er det et bilde av Quisling som da møter Hitler, og det skjedde da flere ganger før krigen. Men tyskerne har et stort problem hvis de skal komme til Norge, og det er den britiske marinen. Og Storbritannia har alltid hatt styrken sin på havet, Rule the Waves, som vi har snakket om mange ganger. Og en invasjon av Norge, den er nødt til å foregå sjøveien ifra Tyskland. Men hvordan skal man da klare å komme seg fram til Norge uten at de tyske krigsskipene blir senket av britiske krigsskip? Jo, det gjør det ved å forsøke å kamuflere angrepet som en øvelse. Operasjon Weserübung kaller de den. Og det er en krigslist som både britiske og norske myndigheter stort sett går på. Så angrepet ble planlagt i hemmelighet. Og likevel så får norske myndigheter ganske klare advarsler om at tyske tropper er på vei for å besette Norge. Og dette får vi vite da om
i dagene før 9. april og under selve invasjonen. Og likevel så reagerer norske myndigheter veldig sent på dette. Dette kom til å bli ganske viktig i oppgjøret etter krigen. Hvorfor gjorde ikke regjeringen egentlig jobben sin å mobilisere norske soldater og svare på det tyske angrepet natta til 9. april? Angrepet det er nesten vellykket, og det kommer langs hele kysten. Og en tyske krigsskip går da inn til havnebyer langs hele kysten. Oslo, Kristiansand, Stavanger, Bergen, Trondheim, Narvik osv. Her er et bilde fra Narvik havn, og her ligger de to stolte norske krigsskipene Norge og Eidsvoll, som da var nyinnkjøpt i 1905 til den nye norske staten, selvstendige staten. Men det har skjedd mye på 35 år, og disse er nå gammeldagse, og de klarer ikke å ta opp kampen engang før de blir senket og torpedert av tyske krigsskip på havn. Her er noen av de største tapene av norske soldater under hele krigen. Over 1100 sjøfolk ble drept her. Det tyske angrepet er nesten vellykket. Nesten helt vellykket. Hvis ikke Blücher hadde blitt senket, så ville de ha tatt Norge i løpet av 9. april. Så heldigvis for oss, så rekker kommandanten på Oscarsborg festning å fyre av kanoner og torpedoer og senke det første skipet som er på vei gjennom Drøbaksundet. Det er slagskipet Blücher. Og det blir liggende og brenne, og Drøbaksundet er såpass trangt at da kommer ikke de andre båtene forbi. Og dermed stoppes det tyske angrepet på Oslo. Det som hadde vært meningen, hadde vært å ta kongen og regjeringen til fange. Og da ville kampen vært ferdig, for da hadde det ikke vært noen til å lede motstanden mot de tyske styrkene i det hele tatt. Så det da at Blücher ble senket, det gir kongen og regjeringen tid til å flykte. Og det de gjør er at de da drar oppover mot Elverum. Her ser dere tyske tropper som da har kommet seg til Oslo på ettermiddagen 9. april. Dere ser slått til bakgrunnen. Her går de da oppover Karl Johan. Og rett bak her, bak den som da har tatt bildet, så ligger Stortinget. Quisling, han tror han gjør noe veldig smart. Han begår statskupp, og han tror han kommer til å få full tysk støtte på dette. Det å begå statskupp, det er jo at han overtar makten i et land ulovlig. Og han gjør dette bl.a. gjennom å holde en radiotale i NRK, hvor han da sier at all motstand mot de tyske troppene, det er forræderi, og det vil bli straffet etterpå. Og han erklærer at han da har overtatt regjeringsmakten i Norge. Tyskerne kommer også med dette som krav til norske myndigheter. Ikke bare det at de må gi seg og kapitulere, men de må også godta Quisling som statsminister. Det kommer til å øke motstanden ganske betraktelig. Her er det såkalte kongens nei, og det er nok litt historieforfalskning eller forsnilling dette her, den teksten som står i dette brevet, fordi her står det at statsrådene gir kongen råd om å avslå det tyske ultimatumet om å gi seg og godta Quisling som statsminister. Sannheten er nok det stikk motsatte, at det er kongen som setter fart i politikerne. Fordi kongen sier til regjeringen og til statsminister Nygaardsvold at hvis dere ikke slåss, hvis dere nå gir dere for de tyske kravene og godtar Quisling, så kommer jeg og hele min familie til å abdisere. Det betyr at kongen da ville gå av, og enkelt og greit, det betyr kongen sier til politikerne, han vil ikke være konge for en nasjon med feiginger. Så nå må dere begynne å slåss og ta opp kampen mot tyskerne. Og det er det som skjer. Så kongens nei kommer da til å få ganske stor betydning for utviklingen videre i krigen, og ikke minst hvordan nordmenn ser på seg selv under krigen. Ok, de hadde tapt etter hvert, men de hadde i hvert fall forsøkt å gjøre motstand før de ble okkupert av tyskerne. Og det er noe helt annet enn å gi seg helt uten å en gang ha forsøkt. Her ser dere kong Haakon den 7. til venstre og kronprins Olav til høyre. Olav kommer da senere til å bli kong Olav den 5.
Det som skjer etter kongens nei, er også ganske viktig, for nå kommer den såkalte Elverumserklæringen. For det første så sier Norge nå at vi da er i krig med Tyskland, at vi skal gjøre så godt vi kan og forsøke å stoppe de tyske troppene som forsøker å invadere Norge. Og så, hvis kongen og regjeringen kommer til å være nødt til å forlate Norge fordi tyskerne vinner, så får de med seg fullmakt ifra Stortinget til å fortsette å styre Norge, selv om de da ikke befinner seg i Norge. Og det andre, regjeringen får lovgivningsmakten til Stortinget med seg, og dermed kan regjeringen lage lover så lenge de må være utenfor Norge. Og det er den norske regjeringen som er den riktige regjeringen i Norge, ikke Quisling og ikke andre politikere som tyskerne måtte sette inn. Så Elverumserklæringen er å forsøke å redde demokratiet i Norge, selv om regjeringen og kongen er nødt til å forlate Norge. Og regjeringen den oppholder seg i England gjennom hele krigen, og fortsetter med å være den lovlige norske regjeringen. Dette statskuppet som Quisling gjør, det skjønner de tyske generalene ganske fort at det er en tabbe, fordi det er jo med på å øke motstandskampen i Norge, blant annet det at kongen da sier nei til de tyske kravene. Og det ender opp med at Quisling kommer til å bli avsatt ganske fort. Det blir en del kamper i Norge, og i de aller fleste tilfellene så må vi gi oss ganske fort, fordi de tyske styrkene er helt overlegne. Både i strategi og teknologi og antall. Unntaket er Narvik. Der lykkes det å stable på beina ganske hard motstand mot de tyske troppene. Og etter hvert så kommer det britisk og fransk hjelp. Og her lider den tyske hæren for første gang nederlag i andre verdenskrig. Dette er bilder da av norske soldater som skyter på tyske fly. Winston Churchill, han kommer til å spille en veldig avgjørende rolle i andre verdenskrig. Først og fremst fordi han da holder motet oppe i britene, sånn som vi snakket om i det som da handlet om selve andre verdenskrig. Grunnen til at jeg trekker han inn her i Norge, er at det er han som da får planlagt og satt i gang motangrepet mot tyskerne, hvor det da settes inn tropper, britiske og franske tropper, i kampen om Narvik. Churchill, han erstatter da Neville Chamberlain, som trodde at han kunne få til en avtale med Hitler og lage peace in our time. Churchill tror ikke det, og tror at man ikke kan forhandle med Hitler og nazistene. Og som han sier, man forhandler ikke med en tiger hvis man har hodet sitt inni munnen på tigeren. Så han var knallhard og kompromissløs, og ledet da motstandskampen mot naziregimet. Her er et av de mest berømte Churchill-sitatene, som han da holder i innsettelsestalen sin til parlamentet. Og det er en tale som enhver ny regjering må holde, hvor man da forteller den lovgivende forsamlingen hva er det som er programmet til den nye regjeringen. Hva er det de kommer til å komme med av forslag eller nye lover osv. Og her sier han jeg kan ikke love dere noe annet enn blod, svette, tårer og hardt arbeid. Dette motangrepet, det er vellykket. Og britiske og franske tropper, først og fremst rundt Narvik, de presset tyskerne bakover. Men så, i juni 1940, så kommer beskjeden om at det tyske angrepet på Frankrike har begynt. Og dermed må troppene fra Storbritannia og Frankrike trekke seg ut. Og dermed er det helt klart, krigen i Norge den er tapt. Og kongen og regjeringen den flykter til Storbritannia og er der resten av krigen. Og fra da av så er krigshandlingene i Norge over, og Norge er okkupert. Her ser dere da angrepet på Frankrike. Som dere da husker, så er det ganske likt slagplanen i første verdenskrig. Det at Norge nå er okkupert, det betyr at det da ikke er direkte krigshandlinger i Norge. Det skjer en del sabotasjeaksjoner osv., men ren sånn krig
med store troppestyrker som skyter på hverandre og bombinger osv., det er det ganske lite av i Norge. Det er en del motstand, selvfølgelig. Og så er det en del britiske angrep, f.eks. på havner i Bergen, Laksevåg osv. Men bortsett fra det, så er det nesten ikke krigshandlinger i Norge. De avsetter Quisling. Og den som er sjefen i Norge under krigen, han heter Josef Terboven og har tittelen rikskommissær. Og han leder da det sivile styret av Norge under krigen. Det Josef Terboven sørger for, det er bl.a. å forhandle med Stortinget om at Norge nå skal akseptere det at vi faktisk er okkupert, og at Stortinget skjønner dette. Regjeringen har jo flyktet. Og at det ikke skal være en organisert motstand mot det tyske styret. Alle politiske partier bortsett fra NS blir forbudt, og politisk virksomhet det opphører. Så dermed er demokratiet i Norge satt ut av spill fra juni 1940. Nasjonal Samling, de kommer da til å ha en ganske viktig rolle under krigen. De hadde jo vært en bitte liten politisk gruppe før krigen og hadde ikke hatt noe særlig politisk suksess, men pga. det tyske angrepet og okkupasjonen, så kommer de til å spille en viktig rolle i norsk historie likevel. Her ser dere symbolet til Nasjonal Samling. De bruker da ikke hakekorset som symbol for seg selv, men vikingsymboler. Og det her er jo noe som ligner. Dette er jo et livshjul, som da har den samme symbolske funksjonen som hakekorset har. I 1942 så kommer Quisling tilbake igjen til makten. Selv om det er Terboven som sitter med den virkelige makten, altså makten bak makten. Og det tyskerne tenker på, det er at oppdraget til Quisling nå skal være å nazifisere Norge. Og Nasjonal Samling er jo et naziparti, og det forsøker Quisling å få til. Blant annet så sørger han da for at det blir en rekrutteringskampanje i Norge, hvor man da samler inn norske frivillige som da skal kjempe for tyskerne. Disse kalles da for frontkjempere. Her er selve riksakten hvor Quisling da får regjeringsmakten og får tittelen ministerpresident. Og de driver nå en ganske utstrakt kampanje for å forsøke også å få til denne nazifiseringen av Norge. Og under krigen så melder 43.000 nordmenn seg inn i Nasjonal Samling. Her er det viktig å påpeke. Regjeringen lager etter hvert en lov som sier at det å melde seg inn i NS, Nasjonal Samling, etter 9.4.1940, det er landsforræderi. De som hadde vært medlemmer før det, de kunne jo ikke da i utgangspunktet vite at krigen kom og at Quisling kom til å begå statskupp. De ble ikke betraktet som landsforrædere på samme måte. Da var det en politisk mening. Her ser dere Quisling snakke med Terboven foran en gruppe norske soldater eller politifolk, det er jeg ikke helt sikker på. Her er det i hvert fall frivillige som da er i tyske Wehrmacht-uniformer, og som da blir satt inn i kamper på Østfronten, altså mot Sovjetunionen. Blant de tingene som skjer i Norge som ikke er veldig bra, eller noe å være stolt av, det er den såkalte jødeaksjonen. Antallet jøder i Norge var veldig lavt før krigen, ikke mer enn ca. 2100. Og av disse så klarte ca. 1100 å flykte til Sverige eller England i begynnelsen av krigen. Men over 771 jøder ble arrestert og deportert til Tyskland, og av disse så overlevde kun 34. Og det som gjør at dette er en norsk skamplett eller tragedie, det er at jødene ble registrert av norsk politi. Her er et registreringsskjema utstendt fra Oslo politidistrikt. Hvor da en ung jødisk pike, Ketila Snek, må fylle ut dette med fødselsdato og adresse osv. Hvis dere klarer å lese helt nederst, de tre nederste linjene, så står det nasjonalitet norsk, statsborgerskap norsk, og så står det i den nest siste setningen. Hvor lenge har de, eller når kom de til Norge, står det. Og der står det alltid bodd i Norge. Så hun er like norsk som hvilken som helst annen, men registreres av politiet.
samles inn og overleveres til de tyske nazistene på Filipstadkaia i Oslo sentrum, hvor båten 'Donau' ligger. Og så blir de 771 norske jødene da fraktet av gårde til Tyskland og sendt til Auschwitz, hvor over halvparten blir gasset med en eneste gang. Så det er altså ikke nazistene som samler inn jødene i Norge, det er det norske politiet som gjør. Og det er ikke bra. I motsetning til Danmark, der redder de nesten alle jødene sine, og der er det den danske motstandsbevegelsen, altså den danske hjemmefronten, som tar ansvar og frakter et mye, mye større antall jøder over til Sverige. Og i Danmark ble det da nesten ingen dødsfall pga. jødeforfølgelse under krigen. Her er båten 'Donau'. Det er også den som da Max Manus Oslo-gruppen senker helt på slutten av krigen. Økonomi og dagligliv. Krigen i Norge, altså Norge er da okkupert. Og de tyske generalene, de ser på Norge som strategisk viktig. Ikke bare fordi det da er et utgangspunkt for krig mot England, men de tenker som så at hvis det skal komme noen invasjon, så kan den høyst sannsynlig komme i Norge. Det er en lang kystlinje og vanskelig å forsvare den. Så de bygger opp det såkalte Festung Norwegen, altså den norske festningen. Og på det meste så har de 300 000 tyske soldater i Norge, og det er et veldig stort antall. Og det betyr jo da enkelt og greit at de forbereder seg på at det skal skje krigshandlinger i Norge. Og når de skal bygge opp Festung Norwegen, så må de jo bygge mange forsvarsanlegg og festninger og kanonstillinger osv. Og der jobber det mange nordmenn. Over 110 000 nordmenn er registrert som da jobbet for tyskerne og fikk lønn av tyskerne. Og mange firmaer tjener mye penger på dette. Og det er en annen ting som ikke er noe særlig grunn til å være stolt over. Hvis et firma da har gjort seg rik på å bygge festninger for tyskerne som okkuperer Norge. Man skulle tro at dette var en del av rettsoppgjøret etterpå, men det er det svært sjelden. Og det er kun i de tilfellene hvor disse firmaene var eid av mennesker som da i tillegg var medlem av nasjonalsamlingen. Og så får vi både russiske og jugoslaviske krigsfanger, f.eks. for å bygge veier i Nord-Norge. Og der er det ja, de har veldig tøffe, harde forhold, og det er veldig mange av disse som dør så under slavearbeid i Norge. Norge er da ikke i krig. Norge er okkupert, og det er en ganske vesentlig forskjell. Men det var nok ikke så helt enkelt å leve i Norge under krigen, det er ikke det jeg mener. Bl.a. fordi det var mangel på det aller meste. Det var ikke direkte sult, men de aller fleste måtte ta til takke med å spise havregrøt eller poteter til middag, fordi kjøtt og fisk, det var det lite av. Og de aller fleste varer det blir rasjonalisert. Jeg vil også si at man da måtte ha et sånt rasjoneringskort som dette, hvor man da fikk lov til å kjøpe en viss mengde i butikken, men ikke mer. Selv om man da hadde lyst til det, fordi man bare skulle få sin del, og på den måten skulle man fordele da varene til så mange som mulig. Det førte jo da selvfølgelig til svartebørshandel, altså at det da var ulovlig omsetning av matvarer. En ting som mange gjorde, det var også å gå sammen om å kjøpe en grisunge av en grisebonde og forsøke å ale opp denne selv, sånn at man da kunne lage sitt eget kjøtt. Så det er mange, mange historier om dette, bl.a. om barn som blir veldig glad i villagrisen sin og sliter med å spise ribben eller skinkesteken. Så mange i Norge hadde det nok vanskelig. Men som sagt, det er stor forskjell på okkupasjon og direkte krigshandlinger, sånn som dette bildet f.eks. fra Stalingrad. Det vokste etter hvert fram en del motstandskamp i Norge. En del av den var såkalt sivil, altså si vanlige mennesker som forsøkte å vise nazistene i Nasjonal Samling og den tyske okkupasjonsmakten at de ikke likte dette. Nyheter forsøkte man å sensurere. Radioer ble samlet inn. Det har man ganske god kontroll på i Norge, fordi vi har vært nødt til å betale NRK-lisens.
helt siden 1920. Dermed visste man under krigen hvem som hadde radio, for de måtte jo da betale NRK-lisens. Og det var ganske lett å få samlet inn nesten alle radioene. Men ikke alle. Noen klarte å lure unna noen. Og det å lytte på nyhetssendinger fra London, det ble viktig. Og så ble nyhetene skrevet ned, og så ble det distribuert som illegale aviser, sånn som dette, Alt for Norge, f.eks. Nasjonal Samling forsøkte da å nazifisere Norge, og et sted som det er viktig da å ha kontroll, det er hva det som undervises i skolen. Og de tvang norske lærere til å melde seg inn i en lærerorganisasjon kontrollert av Nasjonal Samling. Det er det ganske mange som protesterer mot, som da får vi den såkalte lærereaksjonen. Og det er den første store gruppen som da sendes av gårde til fangeleirer i Tyskland. Gjessinger, det ble navnet på de som da var motstandere av den tyske okkupasjonen, altså ikke tilhengere av Nasjonal Samling. Det navnet fikk de etter en sabotasjeaksjon i Gjessingfjorden på Vestland. Det ble mange ting som man gjorde for å forsøke å vise hvilken side man sto på. Binders i knapphullet på jakken for å vise samhold. Rød topplue for å vise at man da var ekte nordmann. En blomst i knapphullet på dressjakken på kongens bursdag osv. var da tegn på motstand. Og de aller fleste i Norge var jo da ikke medløpere. Ganske mange var da tydelige på denne måten å vise motstand på. Den militære motstanden, etter hvert så ble det bygd opp da en hjemmefront i Norge. Den er delt både eller en del til Milorg og en del til hjemmefronten. Og til slutt så besto den av ca. 40 000 personer. Både kvinner og menn. Flest menn, men også ganske mange kvinner. Den fikk stort sett ordre om å holde seg i ro og holde seg i beredskap i tilfelle det skulle komme en alliert invasjon i Norge. Og den fikk også beskjed om å gjøre ganske lite av sabotasjeaksjoner. Redsel for at tyskerne skulle svare med såkalte represalier, altså ta igjen ved å henrette folk som hevn pga. sabotasjeaksjonen. Det hadde skjedd f.eks. i Telavåg, hvor det da hadde blitt oppdaget at derfra smuglet man folk ut med fiskebåter over Nordsjøen til Storbritannia. Og det førte da til at hele den mannlige befolkningen mellom 16 og 60 år ble fengslet i dette lille fiskeværet og sendt til Sachsenhausen i Tyskland. Det kommer en kommunistisk motstandsbevegelse i Norge som er ganske effektiv. Den kommer etter 1941, altså etter det tyske angrepet på Sovjetunionen. Her er det motstandsgrupper som Pelle-gruppen f.eks., som gjør flere sabotasjeaksjoner mot de tyske troppene i Norge. En av de som kanskje er mest kjent, er Max Manus. Han er det jo lagd film om. Max Manus, han kommer seg etter hvert til England og blir innrullert altså Linge-kompaniet, som da er et norsk kompani innordnet i den britiske armeen. Så han er norsk soldat i britisk tjeneste og har på seg her en britisk uniform. Og han kommer tilbake til Norge og leder flere sabotasjeaksjoner mot de tyske styrkene i Norge. Så bygges det opp rene hæravdelinger. Linge-kompaniet er en av dem, men den er ikke spesielt stor. Isteden så satser man på norsk marine og norske flystyrker. Og 330, 331 og 332-skvadronen ble bygd opp under krigen. Og dette er tre skvadroner som det norske flyvåpenet har ennå. 330 er en redningsskvadron for de som har Sea King. Og 331 og 332 er de to jagerskvadronene som vi har i Norge. Det bygges opp et treningsanlegg for norske flyvere i Canada. Og så har vi i tillegg norske hærstyrker som nå er innrullert i den britiske armeen. Dette er 331-skvadronen. Den er da stasjonert i Sør-England og kommer i kamp under invasjonen. Og da i hvert fall én måned i 44 så er denne på ti på topp blant de beste britiske flyverne, som da har flest tyske nedskyting. Så de gjør en ganske brukbar innsats. Men den største, den ligger i handelsflåten. Og disse er jo i utgangspunktet ikke militære.
Sjøfolkene, de er jo sivile, og Norge hadde en stor handelsflåte. Og når krigen da kommer til Norge i 1940, så får disse båtene som da er ute og seiler på verdenshavene, beskjed om å gå til alliert havn, altså enten til britisk eller til amerikansk havner, og stille seg til tjeneste for Norge. Og det gjør de aller fleste av disse båtene, og de kommer til å frakte forsyninger, våpen, ammunisjon, flybensin osv. mellom USA og Storbritannia, eller mellom USA og Sovjetunionen, helt oppe i Murmansk på Kolahalvøya. Og de gjør en veldig stor krigsinnsats, og Churchill sier at de norske soldatene, de norske sjøfolkene, de var verdt 1 million soldater. Så stor er innsatsen deres. Men dere kan tenke dere, hvis dere da er om bord på en båt som dette, en såkalt slow convoy, det gikk båtene litt saktere under krigen enn det de gjør i dag, og de hadde da vanligvis en marsjhastighet på 6 knop, og det er ikke veldig fort, omtrent så fort som en seilbåt går. Og da tar det over en uke å krysse Atlanteren. Og så kan dere tenke dere hvilken påkjenning det da må være. At man hvert eneste øyeblikk venter på at det kommer en tysk torpedo som torpederer båtene. Og hvis det skjer, at man blir torpedert, så er man uheldig hvis man overlever selve torpederingen. Og så havner man i vannet, og gjennomsnittlig temperatur i Atlanterhavet, den er ganske lav gjennom mesteparten av året. Så risikoen for å fryse i hjel før man blir reddet, den er veldig stor. Og denne psykiske påkjenningen her, den sliter veldig på mange av krigsseilerne. Og så kommer et par andre problemer. Og hvis de hadde fått ordentlig anerkjennelse etter krigen, at det norske samfunnet hadde satt ordentlig pris på innsatsen deres, så hadde det sannsynligvis gått bedre med ganske mange. Det vet man fra andre tilfeller med krigsveteraner. Hvis de blir behandlet som helter og får lov til å fortelle historiene sine og føler at det de har vært med på har en verdi, så er det flere som klarer å leve med de opplevelsene som de har hatt. Men det skjer ikke, og de får ganske lite anerkjennelse. Det er veldig mange av krigsseilerne som får det ganske tøft etter krigen. Veldig mange som blir alkoholikere og uteliggere, og ender ganske tragisk. Og på toppen av det hele så tar den norske regjeringen pengene deres. Fordi disse sjøfolkene som da går først og fremst i amerikansk tjeneste, at båtene deres da blir satt inn i av den amerikanske regjeringen for å seile over Atlanteren, der var hyrene, altså lønningene til seilerne, mye, mye høyere. Men disse pengene tok regjeringen, og så fikk de vanlige norske hyrer, vanlige norske lønner i stedet. Og overskuddet her brukte regjeringen til å bygge opp 331 og 332-skvadronen, for eksempel. Så de fikk ikke den betalingen som de skulle hatt, og de fikk ikke den anerkjennelsen som de skulle hatt. Ja, her ser du da noen som har reddet seg ombord på en flåte etter en torpedering. Og veldig mange av krigsseilerne ender opp sånn som dette. Dette er da ikke et bilde av en krigsseiler, det er et moderne bilde av en tigger. Det ser dere på kaffekoppen foran tiggeren. Men sånn som dette er det mange som ender. Bildet er forresten tatt utenfor Stortinget, der hvor Stortinget vender ut mot Karl Johan. Frigjøringen, krigen snur. De to viktigste vendepunktene, det er det tyske nederlaget i Stalingrad, og etter hvert av den allierte invasjonen i Normandie i juni 1944. Og da går det bare en vei. Finland, som da hadde gått med på tysk side i 1941 og angrepet Sovjetunionen, de bytter side. Så allierer seg da plutselig med britene og amerikanerne senden og kaster ut de tyske styrkene av Finland, og disse evakuerer til Norge. Etter hvert så kommer sovjetiske soldater og begynner å slåss mot tyskerne i Norge, og nå får vi krigshandlinger først og fremst i Finnmark og Nord-Troms, hvor mesteparten av det som er av bygninger og havneanlegg og så videre ødelegges når tyskerne trekker seg tilbake.
Ja, dette er den såkalte brente jords taktikk. Og dermed er det fint lite igjen i den, ja, Nord-Troms og Finnmark etter krigen. Det ble heldigvis ikke store krigshandlinger i Norge. Krigen varer ikke lenge nok til det. Berlin blir invadert av sovjetiske tropper, og Hitler begår selvmord, og til slutt så kapitulerer Tyskland 8. mai 1945. I Norge så begår Terboven selvmord, så det er de andre offiserene som da må kapitulere. Og her ser vi det skjer på Akershus festning, og de overgir seg til en representant for den norske hjemmefronten. Her ser dere Karl Johan. 8. mai 1945, når kapitulasjonen blir kunngjort. Og det har aldri vært så mange mennesker i Oslo sentrum, til sammen med Moss sentrum forresten, som det da var 8. mai 1945, når krigen er ferdig. Kronprins Olav, han kommer tilbake så fort som det omtrent er mulig. Han kommer da med britisk destroyer og seiler inn i Oslofjorden og blir tatt imot i Oslo 13. mai 1945, altså 5 dager etter kapitulasjonen. Og her ser dere at han kjører i en åpen bil, og Max Manus sitter i forsetet med en sendegrønn for å passe på kronprinsen. Og dette er en helt livsfarlig situasjon, egentlig, fordi kongen er helt ubeskyttet. Men det er viktig å hilse på folket og vise at krigen er ferdig, og nå skal det norske samfunnet tilbake til normalen. Hvis dere ser på uniformen til Max Manus, så har han nå gått ifra å være fenrik til å bli løytnant. Han har 2 stjerner på kragen. Kongen, han drøyer litt. Han kommer først 7. juni, men det er en symbolsk ting han gjør. For 7. juni-vedtaket 1905 er det som fører fram til norsk selvstendighet. Så han kommer tilbake på 40-årsdagen for norsk selvstendighet, 7. juni 1945. Krigens fasit. Ca. 10 000 nordmenn mister livet under krigen. Det er et relativt lavt antall sammenlignet med andre land, som f.eks. Polen, hvor dødstallene er veldig, veldig mye høyere, både i antall og i prosent av befolkningen. Men selvfølgelig så er 10 000 døde viktig, det. Og de skal ha all ære for den innsatsen som de gjorde. Av de 10 000 så er det flest av krigsseilerne. Det er 2600. Og det er nesten 10% av alle krigsseilerne som nå dør under krigen. Det er mange som dør i tysk fangenskap. Ca. 1600. Og det er ca. 417 som henrettes av tyskerne, og 1100 som dør i alliert tjeneste. Så kommer de inn tingene som da ikke er hyggelige. Blant annet de som da tjente penger på krigen. Og tysk anleggsvirksomhet i Norge er det som da gjør at arbeidsledigheten i Norge endelig blir fjernet. Den vil man da ha hatt gjennom de harde 30 årene. Og det er veldig mange som tjener penger på krigen. Og lager store formuer. Men de aller viktigste resultatene av krigen, det er de langsiktige følgene. Fordi krigen skaper en fellesskapsfølelse i det norske samfunnet. Før krigen så hadde det vært ganske store motsetninger i politikken mellom høyresiden og venstresiden. Først og fremst da mellom partiet Høyre og Arbeiderpartiet. Men under krigen, hvor mange da blir fengslet og sendt til Tyskland for å drive politisk virksomhet, så oppstår det plutselig vennskap på tvers av skillelinjene i politikken. Og det er så enkelt som at hvis man da sitter i et sted som Sachsenhausen i Tyskland, så er det om å gjøre å overleve, fordi forholdene er ganske tøffe, selv om det ikke er en direkte utryddelsesleir. Og hvis man skal overleve, så må man samarbeide. Og da er det ikke så viktig hva du mener for noe politisk, men at du faktisk er norsk, og at du da må hjelpe hverandre. Og dette kommer til å lage politiske vennskap som varer lenge etter krigen. Og det mest synlige beviset på at norsk politikk endrer seg, det er det såkalte fellesprogrammet som kommer i juli 1945. Og der er alle politiske partier i Norge.
enige om at Norge skal bli et mye bedre samfunn å leve i for alle. Nå skal vi lage a country fit for heroes to live in. Et land som det er verdt for helter å bo i. Og nå skal man bygge opp en velferdsstat. Man skal sørge for at arbeidsledighet bekjempes. Hvis folk får problemer, så skal de kunne få trygder og så videre. Og selv om ikke alle disse tingene blir lagd, eller lovene kommer og finansieringen er på plass rett etter krigen, så er man enig om at dette er sånn Norge skal se ut. Og der har dere i fellesprogrammet grunnlaget for det som er den norske velferdsstaten i dag, 2018. Og så bestemmer man seg også for at Norge ikke lenger kan være nøytralt. Vi skal aldri mer komme i en situasjon som 9. april 1940. Og vi skal satse på å ha et forsvar, og det har vi brukt mye tid og penger på etter krigen. Quisling, han blir stilt for retten, og det går så fort som det omtrent er mulig å få til. Han blir da fengslet i Oslo, ute på Bygdøy, på Gimle, 8. mai 1945, og blir satt i fengsel på Akershus festning. Og så blir det da kjapt stablet på bena i en rettssak mot han. Den skal være ordentlig, fordi Norge er en rettsstat, så han skal få en ordentlig rettssak og forsvarer, som dere da ser på bildet bak i Quisling, og skal få lov til å få prøvd saken sin ordentlig. Men det var ikke noe særlig tvil om hvordan det kom til å ende allikevel, fordi Quisling, han var skyldig i statskupp. Han dømmes for det, og han får en dødsdom og henrettes på Akershus festning 24. oktober 1945. Nå kommer det sånn til landssvikeroppgjøret. Et oppgjør med alle de som da har vært på feil side under krigen. Og det faller til sammen 45 dødsdommer i Norge etter krigen. De aller fleste av de, i tillegg til Quisling, det er da folk som da har fengslet og torturert motstandsfolk. Så Rinnan-banden for eksempel, de blir dømt til døden, og det samme med Gestapo-sjefen i Norge som dere så i filmen Max Manus. 17 000 dømmes til fengselsstraff, og mange andre får bøter og så videre, og til sammen da 92 000 personer er gjennom da dette landssvikoppgjøret. 37 000 frifinnes forresten. Dette er en ganske svær andel av befolkningen, så dessverre så er det ganske mange som da er på feil side under krigen. Dette er et fransk bilde, men det samme skjer i Norge. Og dette er heller ikke noe å være spesielt stolt av, spør dere meg, fordi kjærlighet er ingen forbrytelse. Det er en fantastisk fin ting. Og her er det da en fransk jente som har vært sammen med en tysk soldat eller offiser, og så blir hun straffet med å bli klippet håret. Og behandlingen av de såkalte tyske tusene, spesielt de som da hadde fått barn med tyske soldater eller offiserer, de får en veldig, veldig tøff behandling. Og det aller verste er da den behandlingen som barna deres får, for et barn er ikke ansvarlig for det foreldrene har gjort. Og de såkalte tyske barna blir veldig, veldig dårlig behandlet. Og det er mange av de som ender opp med veldig tragiske liv. Men blant de som ikke dømmes, så er det jo en hel haug med av de som da faktisk har tjent penger på krigen. Som da har drevet på med arbeid for tyskerne, og der er det veldig få som dømmes hvis de da ikke er aktive nazister. Statspolitiet, som da hadde arrestert jødene eller arrestert norske motstandsfolk som Max Manus, de dømmes heller ikke. Det er riktignok rettssaker, blant annet mot en politikommissær som heter Rød, men han blir frifunnet fordi han da, på tross at det ble vist at han er med på å ta til fange norske motstandsfolk, så har han da hjulpet hjemmefronten såpass mye at det veier opp for hans dårlige handlinger. Det er en ganske rar form for juss, og det er blant de tingene som kan diskuteres veldig med rettsoppgjøret etter krigen. Ingen dømmes for deportasjonen av jødene. Ingen i regjeringen dømmes for det at de ikke gjorde jobben sin i aprildagene 1940, som de da kanskje burde ha
har skjedd. Men regjeringen Nygaardsvold, den går av med en gang den kommer tilbake igjen til Norge, og det er ingen som savner den heller. Mer om dette når vi kommer til Norge etter andre verdenskrig.